Da var det nok en uke da. Hva skal vi finne på? Jeg har tenkt veldig, det var jaggu ikke så lett som jeg trodde det her. Men i dag skal jeg lage noe så enkelt som pølse og potetstappe. Og den potetstappa, den går det rykter om i hele Larvik. Vel, det vi trenger for å lage pølse og potetstappe, da har jeg tatt noen litt grann, jeg vet ikke om fancy pølser er det rette. Men jeg trenger en stor gulrot. Jeg trenger poteter til potetstappa. Jeg trenger sopp til å ha oppi sammen med pølsene. Og jeg trenger en løk. Og så tar vi en hvitløk til slutt. Og så trenger jeg smør. Vanlig meierismør. Vårløk. Og hver gang melk i potetstappa. Potetstappa er veldig enkel. Potet, smør, melk, salt, pepper og vårløk på toppen når du serverer. Da begynner vi. Fyrer vi bare i gang med å skrelle potetene og sette de på kok. Kanskje det noen som ser den nye fjæla mi også? Det er vel det jeg har fått mest tilbakemeldinger på hele videoen, tror jeg. På alle videoene ute. Det er en forferdelig fjæla jeg har hatt. Så Yeswood har tatt ansvar og latt meg få denne. Så det ligger link under hvis det er noen andre som trenger spesialtilpasset bygde fjøler eller andre ting i tre. Han er veldig flink. Det her skal dere slippe å se hele veien, altså. Men sånn skreller du en potet. Da vet vi det da. Da er vi helt sikre på det. Supert, altså. Og der var alle potetene skrellet, og da tok jeg med den frihet til å skrelle gulrota også. Så da fortsetter vi herfra. Tar vi og skjærer opp løken. Eller nei, det gjør vi ikke. Vi starter med å sette potetene på kok. Det gjør vi først. Så vann i kasserollen og potetene oppi. Enkelt og greit. Så før vi tar potetene oppi, så skjærer jeg de ned i terninger, så de koker kjappere. Dette blir første kuttet i den nye fjæla. Og så fin lyd det var inn. Sånn, opp i vannet med det. Og før vi gjør noe mer, det har jeg selvfølgelig glemt, sånn går det bare. Jeg må skylle potetene etter jeg har skjært i, så jeg får stivelsen ut så mye som mulig. Og det var selvfølgelig dritlett. Da har vi gjort det, så da er det klart. Og så tar vi og skjærer opp alt det andre. Så her gjør jeg ikke mise en plassen først. Her gjør jeg potetene, får de på, så begynner jeg med alt det andre, for potetene skal stå lenger enn alt det andre. Tar vi det bare derfra. Supert! Løk! Bruker en løk holder. Og så vil jeg bare si en ting. Når potetene koker nå,
Så setter jeg ned varmen ganske mye, så det bare står og småputter her. Og så koker jeg de i minimum 20-25 minutter, så de blir ordentlig mørne før jeg begynner å knuse de, for å lage potetstappa. Ikke salt i vannet. Salt i potetstappe skal gi helt til slutt, etter du er ferdig med å mose og ordne alt. Hvis ikke så blir det sånn limete konsistens på det. Sånn. Så legger jeg det bare rett i stekepanna. Klart å slå på. Det er ikke noe om løken er med fra starten av, for den skal bare blankes, den skal ikke stekes. Sånn, og der har det faktisk begynt å koke igjen oppi her, så nå må jeg begynne å finne temperaturen på plata for at det skal stå småputtere. Det vet jeg selvfølgelig, for jeg har gjort det mange ganger før. Og så trenger vi kan gjøre mise en plass på vårløken. Og den her hadde jeg egentlig ikke tenkt å ha med, så det er litt sånn småstygg enn jeg fant i kjøleskapet. Det har ikke ligget sånn fryktelig lenger, men det er ikke skylt heller, ser jeg. Så jeg må skylle den. Der altså tar jeg bort de stygge. De blir ofte litt sånn seige når de er ordentlig stygge. Så bare skjærer jeg det i små, skal vi kalle det skiver da. Så akkurat det jeg lager nå, da kan du lage med rester av hva du vil egentlig. Da er det klart å bare ha på til pønt og god smak etterpå. Gulrota, den rasper jeg. Det gjør jeg bare sånn, rett og slett bare sånn. Sånn. Hva har jeg gjort? Også et lite triks med gulrot som er rivet i. Det er at jeg pleier å ta bitte litt sitron på. Men det er ikke mye altså. Det er bare en litt, det er ikke en halv, det er ikke en kvart, det er bare en liten skvis. Sånn. Og så tar jeg en bitte liten klype med salt oppi. Sånn, så lar vi det stå til vi skal bruke det etterpå. Jeg skal ikke gjøre oss noe mer med nå. Og som alltid så glemmer jeg å si ting selvfølgelig. Vi skal også ha paprikakrydder oppi her. Husk det, gutter. Og så tar vi stoppen. Og her også, som vi snakket om sist, elsker jeg bare forskjellige størrelser og store, små skiver, båter, terninger. De her fant jeg i kjøleskapet, og så kjøpte jeg aromasopper. Det smaker omtrent det samme som champignon, men er litt mer smak i det bare. Da var det gjort. Da er det pølsene sin tur, og her skal pølsene ikke være forskjellige. Her skal det være i skiver, sånn at de får stekeskorpe når jeg steker de på hver side. Så sånn passe tjukke. Og i dag lager jeg til 3, det har jeg glemt å si. Jeg lager mat til 3 personer, så jeg har 3 pølser, og så har jeg 2 mellomstore poteter per person. Porsjon. Et eller annet. Legger de bare tilbake på tallerken. Så skal vi bare sjekke at jeg treffer på koken. Det står og småputter her, deilig. Vi har glemt å sette på klokka selvfølgelig. Sett den på nå, så ser vi hvordan det går. Oi. Sånn. Og så må vi jasse litt, for jeg vet nemlig ikke hvor mye smør jeg har i tomatsuppe. Jeg vet ikke hvor mye smør jeg har i potetstappa. Du hører det rimer. Tomatsuppe og potetstappe, det er helt likt. Men i hvert fall, jeg vet ikke hvor mye jeg har i potetstappa. Det skal jeg ta og måle opp, for det pleier jeg aldri å måle opp. Jeg pleier bare å dumpe det oppi. Så vi tar og måler opp. Sånn cirka, 3-4 skiver, 170 gram.
Og da gjenstår det egentlig bare å slå på og begynne å steke, og vente på potetene. Yes, da begynner vi med å steke. Her begynner jeg med litt olje. Vanlig rapsolje liker jeg best. Jeg lar løken stå i til den blir varm, eller til den liksom panna blir god og varm. Så tar jeg i soppen, steker soppen litt, og så tar jeg pølsen til slutt. Sånn, da begynner det å bli varmt. Da smeller vi i soppen. Og i motsetning til sauser og gryter og sånne ting, så salter jeg som regel underveis når jeg steker ting. For da er det mye lettere å forestille seg hvor mye salt som skal i. Og her synes jeg vi kjører på med pepper også. Og det her lar jeg få en stekeskorpe nå før jeg tar pølsen oppi. Og paprikaen helt til slutt. Da begynner det å nærme seg. Pølsen oppi. Og i dag kan det se ut som jeg har problemer med et kamera som driver og slår seg av. Det er fjølkamera, så hvis det mangler litt her og der, så vet dere hvorfor. Og jeg blir jo ikke forbannet. Nei, det gjør ingenting det. Og nå tar jeg i paprikaen og hvitløken. Det er ikke så mye hvitløk i den her, men litt grann bare. Og så lar vi det stå i fred der litt. Så blir det bra. Da rødder jeg litt mens jeg venter. Da begynner vi å nærme oss, så skal jeg sjekke potetene. Nå har de stått i noen 20 minutter. De detter nesten fra hverandre, så jeg bare heller av vannet, og så begynner vi på potetstappa. Og da begynner vi å ta i litt smør. Bruker jeg potetstamper for å få det blandet inn i hverandre. Og så kjører jeg melk oppi. Hvor mye melk, det vet jeg aldri, for det kommer an på alt. Så jeg bare heller oppi melk til den blir sånn jeg vil ha den. Da ble den veldig fin. Da smaker jeg te med salt og pepper. Men forsiktig med saltet, for jeg bruker smør med salt i. Bare sånn at vi vet det. Og da smaker jeg den til først helt uten salt, bare for å se hvor mye salt det skal være. Mye. Vi begynner der. Og der var den med en gang. Fantastisk. Da er det bare å legge opp, så da gjør vi det. Og vårløk til slutt. Da er det bare en ting å si da. Bon appétit! Så er det selvfølgelig en ting jeg glemte. Det må vi jo bare ha på, og det er gulrøttene. Skål og kos dere!